En kvinne, Åse, og datteren Silje er hjemme, klare til å gå ut. Silje er ca. 10 år. Åse snakker til henne med tegnspråk. Vi ser Silje. Silje, nå skal vi gå til skolen. Skal du vise vei? Mor, Åse Tygesen Sande. Silje, hun er en veldig sosial jente. Hun er empatisk. Veldig flink til å lese andres følelser. Hun har jo veldig interesse for kjoler og prinsesser og sånn, som jenter ofte har. Men hun er også veldig interessert i dyr. Hun er morsom. Har mye humor. Hei! Sport, for så vidt. Som sånn, gjøre ting, aktiviteter. Silje har jo Downs syndrom, men det er nok hørselshemmingen som er hennes største hindring i hverdagen. For at Silje skal bli forstått, så må hun bruke tegn. Silje, skal det bli fint å møte Bente igjen? Ja. De går langs en åker. Det blir bra. Tekst. Jeg er Silje. En film om betydning av brukermedvirkning. Som foreldre så har vi følt at det er så viktig at vi på en måte er en del av Siljes språktrening og opplæring. I skolegården. Derfor må vi på en måte få til et samarbeid med skolen, og det, i starten så var det vanskelig for skolen kanskje å forstå at vi foreldre skulle faktisk vite ikke bare hva de gjør gjennom skoledagen, men kanskje også hvordan man gjør ting, sånn at vi kan bygge videre på det når vi kommer igjen. Ja, ok, da ses vi halv to. Halv to. Halv to. Bente Prøybo, seniorrådgiver Statped. Brukermedvirkning i Statped handler jo om å ta med brukeren på råd. Brukeren skal være med på å utforme det tilbudet, eller det tilpasninger, eller den opplæringen de skal få. I dette tilfellet da, så med Silje, så regner vi jo på en måte både foreldrene og Silje som bruker. Silje går rundt i klasserommet, snakker med læreren og gir en medelev high five. Det er veldig fint å se at vi har et team rundt Silje nå som har lyst til å jobbe med Silje. Veldig engasjerte lærere som har hjertet på den rette plassen. Som forstår at Silje må ha et miljø, tegnmiljø, språkmiljø rundt seg. Flott, Silje. Og som ser verdien i samarbeid med oss som foreldre. Silje sin lærer, Bjørg Ulveset Melum. Til Silje så har vi noen fysiske tiltak. For eksempel at vi har mikrofoner i klasserommet. Og så har vi en bildedeling med mor. Silje i spranget. Mamma! Du. Åse og Silje sitter hjemme og ser bildet fra Silje sin skoledag på en iPad. Jeg sender til skolen, og skolen sender bilder til oss. Gjennom hele skoledagen får vi mange bilder. Og ser vi på de bildene sammen, og så kan Silje og vi ha en god samtale rundt skolehverdagen. Mor og lærere samles i møterom. Og så har vi også teammøter hver 5. til 6. uke. Det er teamet på skolen rundt Silje og meg som sitter sammen og diskuterer den nye planen, læringsplanen for de neste ukene. Så jeg håper vi kunne klart å finne et tegn som ikke var staving. Da. Så kanskje vi får noe. Men da følger vi det til på den planen. Mm. Ja, det er kjempefint. Det er det er kanskje kjernen i det samarbeidet vi har. Da kan vi gå i dybden på temaene, og jeg får kunnskap og informasjon om hva de tenker. Hvordan tenker vi rundt ting? Mitt tegnspråknavn da, det er Bente. Og at jeg har det fordi jeg alltid har neglelakk på. Jeg har alltid neglelakk på hendene mine. Prøv å rette ryggen litt. Bente sitt tegnspråknavn er å peke på fingerneglene. Åse og Silje ser et bilde av Bente på mobilen, og Silje peker på fingerneglene. Det er med denne. Ja. Her er Bente. Det var Bente. Kan du velge farve? Ja. Silje sitter på skolen med en lærer. Bente kommer inn i rommet. Silje ser henne og peker på fingerneglene sine. God morgen! God morgen! Får jeg lov å sitte sammen med dere, eller? Ja. Ja. Jeg synes brukermedvirkning er viktig fordi elevens stemme skal frem, og selv om du er liten eller stor, så kan du svare på spørsmål om hva som er best for deg, og hva som ville vært enda bedre for deg hvis du skulle fått ønske. Da. Silje og medelever leker med ball i skolegården. For meg er brukermedvirkning det å kjenne seg sterk i møte med fagfolk. Vi må være sterke sammen, vi kan ikke stå alene i det, hverken som foreldre eller på skolen. Vi må være en del av et team. Gjennom kursing i Statped så har vi lært at det er helt greit å medvirke som foreldre, og vi har sett det i det praksisen med dem, at det er helt greit, det er sånn det skal være. Men med Statped så har vi jo
både hatt tilbud om tegnspråkkurs, så har vært veldig, veldig nyttig. Og så har vi hatt veiledning fra Statped, som vi har for å si helt uvurderlig. Silje spiller kort med vennene på skolen. Jeg vet best hva som er best for meg, og det må jeg formidle til andre, fordi det er bare jeg som vet det. Hun spiller fotball i nabolaget sitt. Er skolebra? Ja. Silje nikker og klapper. Logo Statped 2020.